Nei, men den kom, den ikke kom der ut. Det er ikke det, det er ikke det. Nå vet jeg hva jeg skal se av henne, hva er det? Ja, det er jo ikke bare det, det er bare det, men det er bare det. Det er ikke det, det er ikke det. Ja, jeg tenkte jeg slet deg til. Det er det, det føles. Ja. Det er så sterkt det var. One.